Hver gang vi møtes programmet der vi følger 7 av Norges mest folkekjære artister når de flytter sammen en sensommeruke på Kjærnes gård utenfor Moss. God morgen! I dag det min dag. Så tenkte jeg at jeg skulle lage litt indisk frokost til dem, til de andre. Så de kan liksom få liksom viben da. For her greier at det jo siden min dag, så tenkte jeg at jeg har så veldig lyst til at de skal liksom være med meg inn i mitt lille univers. Og i mitt univers jeg tror det dette som gjelder. Nei, ikke bare dette her. Gratulerer med dagen. Oi, det så deilig når det føles som bursdagen min. Det hedersgreiene. Nå har jeg ikke tenkt så mye på, for jeg føler at det høres så pompøst ut. Men jeg synes det veldig fint å høre at det min dag, som en sånn bursdagsfølelse. At alle kan være spesielle en dag, da. Så på den måten så gleder jeg meg til det aspektet, og så får jeg litt sånn semi-angst av ordet heder. På slutten av 90-tallet gjorde Samsaya seg bemerket som ung rapper fra Oslo Øst. I 2003 ble hun kåret til årets stjerneskudd i Dagbladet. Men blanding av hiphop, R&B og pop har hun i et 10 år levert flere hits. Ved siden av artistkarrieren har Samsaya vært programleder på TV og jobbet som skuespiller. Det ting som tyder på at det internt. Hvis du skal forstå deg på uretten i samfunnet, så må du faktisk identifisere deg med folk som blir utnyttet. Det kalles empati. Samsaya har et sterkt samfunnsengasjement og har vist sin støtte til flere organisasjoner. Det Samsaya som bestemmer dagens aktiviteter. Sola skinner på, og sola skinner på deg. Så jeg synger det jeg føler, og jeg føler det jeg trenger. Jeg er rett og slett litt spent på om folk er klare for party. Men jeg trenger så lite. Jeg skal synge en låt som jeg synes er virkelig, virkelig kul. Det som er litt sånn nervepirrende er at jeg legger vekk fiolinen for en stund, og gjør den her ganske sånn nakent da. Men samtidig så er det en låt som jeg bare gleder meg til å gjøre. Jeg bare vet at det går bra. Jeg gleder meg så mye til lunsjen. Jeg er veldig spent på hvilke låter jeg har valgt å gjøre. Jeg er virkelig sånn som har veldig personlige låter. Da. Det går ikke an å utlevere seg mer enn jeg gjør der, føler jeg noen ganger. Jeg håper ikke at jeg reagerer at jeg går opp og slår til noen for hva har du gjort med låta min. Bare, herregud, what the? Det er ingen som har gjort det helt ennå, så det kan jo skje nå. At jeg bare, hva er det du tenkte på da? Bra. Takk skal du ha, Iven. Og takk igjen for at dere var med på vår sånn, den der min kommunikasjons-trommesession-ting. Det var jo show som bare. Det gruva jo. Det var veldig deilig, var det? Ja, det var du med dål og greier, vet du. Helt til, vet du. Kjempekult. All right. Yes. Jeg er bare så veldig imponert hvordan du er som artist, og er uredd, og bare tenker at det gjør jeg, fordi det har jeg lyst til, og gjør alt 100%. Jeg føler jeg burde liksom si det her på engelsk, men det... Yo, shorty, you know, you are a star up in the sky, and if those mofos can handle that, they can pass it to the play hater on the left. Wow! Det din dag. Det var kul, Alexander. Wow. Nei. Impressed. Skal synge en sang, da. Ja. Som handler om et tema som beveger meg veldig. Nemlig penger. Det er jo litt sånn klisjé å snakke om money ain't all, men det er jo sant.
Det var jo tanker jeg gjorde meg I USA, at jeg tenkte at penger kan bare ta deg så langt. Alt det andre det som egentlig tar deg noe sted. Kunnskapen, rådene man får, de gode rådene, de verdt så mye mer enn penger da. Jeg håper at hun som en skikkelig B-girl kan se en liten B-boy I meg da. Jeg har prøvd å lage regler I livet, prøvd å løse alle gåter det I meg. Satt meg inn I alle sjangre og stiler, prøvde å please, ville ikke gi meg. Men til slutt ble jeg lei av forventninger, denne rikdommen full av hindringer, som forhindrer meg I å finne tilbake til livet, lytte til mitt indre. Så jeg synger det jeg føler, og jeg føler det jeg trenger, og jeg trenger så lite, for de fattigste av oss de som bare har penger. Penger ikke alt, sola skinner på oss, sola skinner på deg. Du vet det veldig godt, bare fortsett å smile, så går jeg aldri lei. Nei, penger ikke alt, sola skinner på oss, sola skinner på deg. Det det inne som telles, alle sammen får en sjanse. Gratulerer med dagen. Wow! Alexander, wow! Wow, sett deg, jeg må si noe til deg. Dette må jeg sitte ned, hører. Ja, du må sitte ned når du hører det her. Uten at jeg sier noe feil, jeg har ikke noen lillebror I Norge. Men nå føler jeg at jeg har det. Han bor på Nesodden. Vi indre jo sånn, vi har onkler og tanter, og vi har mange som ikke nødvendigvis også I direct relation, men nå har jeg en lillebror til, altså. Helt klart. Dette her var en sang hvor jeg følte at det ikke var noe å være nervøs på. Jeg var kjempetrygg, og så da var det gøy å se på Samsaya. Og jeg så liksom en reise I øynene hennes fra liksom, til, ja, dette liker jeg. Det var gøy. Men hvorfor ble du rapper først, og ikke sanger? Rapper, for jeg hadde så utrolig mye... Jeg tror det litt jeg hadde mye aggresjon og frustrasjon I begynnelsen. Så jeg skjønte ikke helt hvordan å passe inn, og da tror jeg mye av frustrasjonen min bare endte opp I teksten, og det var sånn som jeg nå. For mange ord for setningen, og at det ikke noe innpust, men bare... sånn var det. Så mye av det fortsatt der, men jeg var jo elsket I å synge. Nei, jeg tror det var litt vanskelig for foreldrene mine at jeg hadde lyst til å... Eller at jeg var så lidenskapelig opptatt av musikk. Også sånn musikk da, som ikke var noe skolebasert, som ikke handlet om en utdannelse. Det tror jeg de synes var litt forstyrrende. Så når jeg bodde på Ellingsrud, så da fikk jeg ikke lov til å gå på klubben I begynnelsen, husker jeg, fritidsklubben. Og da husker jeg at jeg kunne... Først så løy jeg til alle vennene mine og la som jeg hadde vondt I hodet og fant på grunner til hvorfor ikke jeg kunne det. For jeg ville jo ikke liksom at de skulle tro at... For jeg hadde så fine foreldre, så jeg ville jo ikke at de skulle tro at jeg ikke fikk lov, og at de skulle begynne å si noe stygt om de. Men hjemme var det motsatt. Da var jeg sånn raserte hele rommet mitt. Jeg var veldig sånn supermamma, og bare at hvorfor komme til Norge hvis vi ikke kan være en del av det som jeg mente var norsk kultur da. Og det var da å henge på fritidsklubben, og ikke minst å henge på Oslo City, som jeg også var veldig sur for at det gjorde alle de norske barna, og hvis ikke vi nordmenn, eller hvis vi ikke skal være her liksom blant dem, så sa mamma, men du kan lære du kan gå på folkedans. Jeg kan introdusere deg. Hun hadde jo mange venner, og venninner som bare, nei, Oslo City var ikke noe sted deres barn fikk henge, så hun bare, det ikke norsk kultur. Ja, men da var det jo veldig mye tid til musikk da. Jeg har lyst til å gjøre en sang av deg, som jeg kom til å gjøre veldig, veldig fjortis. En frustrert, sint sang. Jeg skal gjøre Breaking Bad. Wow! Men jeg må ta meg skoene faktisk, fordi at jeg er nødt til å jorde meg for det her. Jeg er nødt til å ha bakkekontakt.
For at jeg skulle drive med musikk, så var jeg veldig opptatt av alltid å ha en heltidsjobb som kunne forsvare hvorfor jeg drev med musikken, for det skulle ikke være en grunn til at jeg ikke gjorde det jeg burde gjøre i samfunnet. Film tenkte jeg, it's kind of big. Ikke sant? Så du går hjem og bare... og man bare, hva er det som skjer her? Hvorfor er det en garasje? Hvorfor går bilen inn i en vaskehold? Hvorfor? Mer cleaning? Hei! Ikke gjør dette her. Dette her burde du ikke gjøre. Jeg skjønner ikke hvorfor du trenger dette her. Sitter mamma min bekymret og sier, hvorfor? Vi synes du er flott og fin og bra. Og de ville ikke at jeg skulle ta den rollen. Og jeg tenkte bare, jo det tar jeg. Og så når jeg hørte om lønna, så bare, hello. Hun har jo så fine verdier, mamma. Hun er så opptatt av det indre. Hun var veldig redd for at bransjen skulle forandre hvem jeg var. Og hun syntes at den var veldig, i hvert fall den utseendefikserte bransjen. Og da var jeg veldig bevisst på det. Ja, men for jeg skal tenke selv, og jeg skal gjøre ting selv, og du kan ikke bestemme over hva som er best for meg. Det må jeg finne ut av. Samsaya, du er et strålende menneske, og jeg skjønner at du snakker fort, fordi du har så mange ting i deg, som du må jo stå på for å rekke å være deg selv. Jeg har likevel valgt en sang som for så vidt er såpass nakent innspilt av deg, at den minner litt mer om ting jeg har hørt på. Men ja, det er jo da Apple jeg skal... I den teksten prøvde jeg virkelig å forklare henne at jeg beklaget litt for, eller å forstå at det må gjøre vondt å se noen som ligner så mye på en, og så er de litt sånn ulike. At det er litt tøft. Men du virker veldig takknemlig overfor din mor. Ja, hun hadde jo veldig rett da, over veldig mye. Og nå tror jeg hun smiler, kanskje akkurat nå, hvis hun ser det her. For jeg har jo liksom da... Hun er nå ikke den personen som sier «I told you so», heldigvis. Men jeg tror hun ser at det er mye av det hun ønsket har jo vokst i meg. Som når jeg snakker om trær, så har det blitt i et lite tre. Og Apple handler om at jeg håper at hun synes det treet er fint. Mamma, jeg håper du hører på, for den her går til deg. Hvordan Samsaya kom til å reagere på dette her, altså, hun kommer i hvert fall til å reagere på det, tror jeg. Jeg har jo lært henne å kjenne som en som er i nærkontakt med følelsene sine, og dette er jo en følsom tekst for henne. Hvis du visste i dag hvem jeg er, hva tenkte du da? Et eple langt fra ditt tre. Ville du godta det? Pappa, vil du klare å forstå? Mamma, vil du la meg gå? La meg gå. Det er ikke akkurat en partystarter, den låta der. Det virker som at dere alle følger jo hjertet deres på det dere gjør. Og det skal vi følge videre inn til neste aktivitet. Så hvis dere kan være med meg nå? Nei, nå er det store spørsmålet hva Samsaya har funnet på, da. De som skal følge hjertet, ja. Herremann. Hvor skulle det ta seg ut? Velkommen inn. Welcome. Wow.
Jeg har samlet sammen litt klær fra Fretex. Jeg bruker klær som gir meg litt styrke på scenen. Alt jeg går med har liksom en betydning på den måten. Da. Og da for eksempel at jeg finner... Jeg liker å finne sånne t-skjorter og ting som jeg først og fremst synes gir litt sånn kraft til deg når du står på scenen. Det kan være en farge, det kan være et print. Og det er veldig mye det som er tanken rundt det jeg gjør med det jeg kaller heartworks, da. Som er for eksempel sånn som den jeg har på meg nå. Der jeg har liksom funnet et plagg som jeg liker og føler meg sterk i. Og så noen ganger impliserer jeg liksom da hjertet, som jeg vanligvis også bruker. Det er fritt fram på hva man vil gjøre. Det kan være man bare finner noe man synes man liker også, men det er egentlig bare noe som jeg synes har vært morsomt om dere bare tenkte sånn her, at dere hadde lyst til å formidle noe i en ting dere skapte litt, da. Kult. Helt fantastisk. Det er jo fra Sopranos. Ja. Jeg merker jo at Elg er virkelig på'n. Han er en hund som har fått ferten av noe. Det var sinnssykt artig. Jeg fikk jo fot, da. Jeg gjorde det. Jeg har ikke vært borti farger siden jeg har lekt med ungene når de var små. Fantastisk. Utrolig fint. Du er jo en visjonær. Du er en kunstner. Sier du det? Superfin. Ta-da! Det satt i tro. Det var superkult. Dette likte jeg også. All right! Jeg synes de hele gjengen som er her nå, de er veldig sånn åpne og har virkelig vist at de gjør ting som jeg ikke tror de vanligvis gjør. Målingen er jo godt, da. Men hvis det er greit for deg, så tar jeg den på middagen, da. Ja, så bare tørken til da, da. Ja, ikke sant? Helt fantastisk. Utrolig bra jobba. Første gang jeg har på meg. Er han tørr, eller? Sånn noenlunde, tror jeg. Sånn noenlunde. Nei, jeg... Tørr, ja, men sett deg. Vi satser på at det går an å sitte her. Du skal ikke være sikker, altså. Skal vi se. Nei, det her er... Hvis du velger litt opp med rumpa di litt, bare sånn. Wow, Øyvind. Er det fint? Ja. Hallo, Lars. Det er det, vet du. Litt mer sånn konservativ i kveld. Ikke så stor forskjell. Men det er fint det også. Og du, den har sjekket, ja. Faen, det var fin, da. If you wonder why you never see me cry, always justified, just a bit boyish. Why come my name up in half? Went by the name Sam. Jeg er veldig spent på middagen i dag, da. Det er liksom, jeg har fått så mye bra til lunsj, så det er liksom, det er som å få gaver. Det føles som bursdagen min, og musikalske gaver. Jeg tror jeg aldri har fått det før, på den måten. Så det er jo veldig gøy. Så fine dere er. Fin du også, da. Nydelig. Der var hjertet. Det er hjertet, vet du. Velkommen. Sett oss, vi, altså. Age before beauty, som de sier. Ja, de sier det. Du som sier, jeg må bare spørre deg. Jeg har sett deg med hjertet på øyet før. Er det noe, symboliserer det et eller annet? Kan jeg spørre om det? Ja da, du, det startet egentlig ordentlig for 2 år siden. Og det var mest for at det symboliserte det løftet jeg har gitt meg selv. Om å aldri gå på kompromiss med musikken min, på en måte. At det skal handle om budskapet. Og nå har det blitt for meg en ritual rett før jeg skal noe viktig. Så har jeg den 15 minutteren med meg selv. Og det synes jeg er veldig deilig. Og det er veldig stor forskjell på meg før og etter, faktisk. Jeg har aldri i mitt liv truffet et så sympatisk råskinn som det, altså. Og det er kompliment, så det holder. Det har vært veldig inspirerende å bli kjent med deg. Vi er one of a kind, det er helt sikkert, altså. Så everyone's a superhero. You can lay low, let the world know. You can be a rose.
Kjære Samsaya, det jo deg jeg visste minst om før vi traffs da. Så når jeg da begynte å leide i tekstene dine og musikken din, så ble jeg veldig imponert. Og så du en vakker person utenpå og inni. Så du rett og slett skikkelig kul. Men altså, så skulle jo jeg gjøre låt da. Og da har jeg fikk egentlig vite ganske mye om deg med å oversette den da. På norsk så heter han da Forandring. Change. Men jeg kan ikke gråte med det her hjertet på. Nei, det går ikke. Jeg var i New York. Jeg skrev den. Bare følte at jeg hadde lyst til å utforske mer av sound og få liksom utvikle meg. Hvor bedre å dra enn til New York, tenkte jeg. Og du kjente ingen der? Nei, jeg kjente ikke noen der, men jeg kjente noen som kjente noen der. Så jeg tenkte det en god nok grunn til å bare dra over. Så begynte det sånn prosjekt om å prøve å ta med denne CD-en min, Shedding Skin, fra liksom Oslo til New York. Kom opp i et studio som jeg fikk lov til, og det var noen som hadde ordnet meg sånn at jeg kunne vise opp musikken min. Og jeg bare har med CD-en, og så bare kom jeg opp og skal møte han der produsenten, han Prayon. Og bare, ja. Yeah, I heard your CD is crap. Jeg bare tenkte, nei, du skjønner ikke det her. Jeg kommer ikke til å ringe mora mi og si at jeg kom hele veien hit, og det ikke funket. Altså, jeg tenkte at dette var min mulighet, så jeg kan ikke forlate det stedet her. Så jeg bare, yeah, well, you don't know what I do now. That's old, so let's do what I do now. Og så husker jeg ikke hva jeg sa, men jeg sa et par sånne ting. Jeg var liksom på hugget. Bra. Og da sa han sånn, OK, let's see what you do now. Og så åpner han opp døra til studio, og så sitter det en sånn crew. Og de liksom røyker og drikker og inne i studio. Ja. I hvert fall så var det i hvert fall 6 stykker i det studio som ikke så ut som meg, og alle var menn. Og de var i good mood, og så blir de helt stille og liksom, eller sånn, hva det her for noe? Og jeg bare, hello? Bare sånn. Og Prayon bare, OK, det liksom, hun her ville veldig gjerne, hun mener at hun så jævlig bra, hun så rå. Så nå hun skal liksom... No pressure? Ja, glem det. Jeg var beyond pressure. Jeg var sånn, I need this. Så jeg bare, ja, sett på en beat. Og det hadde funket før, sett på en beat. Det var jo det vi drev og gjorde på Tøyen. Men jeg klarte i hvert fall å si et par linjer og begynne på noe, og det var nok til at Prayon var sånn at de begynte å le litt og hadde det gøy, og bare sånn, you know what, you got some spunking, you got some attitude, I like you. Kom tilbake klokka 4, liksom. Da var klokka liksom sånn 11 på kvelden. Så jeg bare... 4 om natta? Så jeg bare, wow, ja, kult. Og det var liksom litt sånn det hele begynte. Men så husker jeg at jeg fikk en bit av Prayon som jeg begynte å skrive på, og så kom jeg med, jeg tror det var 3 eller 4 linjer som var sånn, there's some things you want to be, some things you just can't be. My father wanted a son, he got me. Mens toget slør, der hjertet viser vei, dette dere har på seg, for stemmen i deg lever nå. Alt sted, alt krav, og alle endeløse krav. En gang, forandringen må skje. Du vet hva du har fått, og hva de offrer for det. En dag, en gang, forandringen må skje. Hva skjedde med Change? Change tok jeg med tilbake til Norge, og så fikk jeg gitt den ut her i Norge. Jeg gjorde det helt selv da. Jeg ringte de jeg kjente som drev selskap og sånn, og spurte hvordan sender du til radio, spurte om hele smørbrødlista, hvordan gjør man dette her? Du gjorde helt alene? Så lagde jeg cover, jeg fikk gjort bilder, og ringte hvem jeg skulle ringe med det, og satte det opp, sendte det ut, og så ringte jeg alle jeg kjente, og meldte alle, og sa vær så snill å kjøpe denne låta her. Når den kommer ut, det betyr veldig mye for meg. For hvis dere gjør det, så
så hjelper det meg å kunne gå videre i det jeg føler at jeg virkelig skal drive med i livet mitt. Altså, jeg gjorde alt jeg kunne for å overbevise de menneskene rundt. Men for det så var jeg fortsatt sjokka når jeg blar i VG og liksom ser andreplass på VG-lista. Kommer Change Info. Det var sånn... Ja, det var big deal. Så begynte jeg også å føle at ok, man må gjøre alt man kan. Da kommer disse kompromissene som man må passe seg litt for, da. Og jeg følte at når jeg for eksempel gjorde intervju i bladet og sånn, så fikk jeg liksom 9 sider der jeg kunne snakke om musikken min. Og jeg tenkte ikke, la ikke så mye vekt på om ok, det i tillegg var litt klær og fashion, og kanskje kan vi ta et bilde av Venus. Sånn Venus-bilde, som er sånn, så vi kan gjøre sånn kunstgreie ut av det. Altså jeg tenkte bare at det er bra jeg får spalteplass til å snakke om musikken min, og mulighet til å... Men så begynte jeg også å skjønne at det var ikke helt der jeg ville at fokuset skulle være på det ytre, når jeg egentlig, alt jeg drev med egentlig, i hvert fall musikalsk, handlet om det indre. Den siste tiden har Samsaya forandret imaget dramatisk, og fremstår nå mye mer sexy enn vi har sett henne tidligere. Ikke bare har hun spilt inn musikkvideo i sexy lateksbukser og korsett. Samsaya prydet nylig også forsiden av kvinnebladet Henne, splitter naken. Jeg husker spesielt da i den VG-turneen at vi er i Bergen, og jeg bare føler at den der dårlige følelsen av å vokse meg bare blir større. Jeg regner med noen av dere har vært i kiosken eller i butikken i det siste, og da har dere kanskje sett magasinet Henne, som har en naken dame på forsida. Tenk da det! Jeg vet at den som introduserer skal jo prøve å bare gjøre folk, liksom, gjøre litt hype på hvem som kommer på scenen nå. Og de 3-4 linjene jeg ble interessert med, jeg tenkte at, hæ, det er jo ikke meg det. Er det meg? Det fikk meg til å tenke at hvis det er det eneste hun hadde å si om meg, som var positivt, da har jeg på en måte vist et skjevt bilde av hvem jeg er. For det er så mye mer til meg enn det her. Jeg tror hun tenkte det som en... Jeg vet ikke, jeg ser i hvert fall på det som at hun så på det som en bra introduksjon, men for meg var det en katalysator i noe jeg allerede hadde hatt som en underfølelse i meg, for jeg var sliten da også med at jeg følte at jeg jobbet veldig hardt med de tingene, og følte også at jeg fikk mindre og mindre tid for det aller viktigste, og det var låtskrivingen og musikken. Og det var bare, jeg synes det var en bra wake-up call for meg. Og da det jeg gjorde, det å gå tilbake til hotellrommet, når jeg sier tenke, så egentlig bare grein jeg. Hele den kvelden grein jeg veldig mye. Og da også følte jeg at jeg ikke kunne ringe noen og si noe, for det her er selvvalgt. Det med å bli introdusert på den måten og sånn, jeg må trøste deg med at da jeg var 6-7 år, skulle jeg ha en konsert med mamma og pappa i Helvikstranda. Og da løp jeg litt sånn naken rundt og sånn først på stranda, og da sa han fra scenen at vi har sett en søt liten naken gutt løpe rundt, og nå skal han spille Mozart. Men det skulle du vite, Alexander, jeg ser ikke på deg bare for det... Nei, det er feil. Jeg løper ut på stranda naken. Oi. For et bursdagsselskap. Ja. Jeg er veldig barnslig sånn sett. Skål med denne desserten her, sier jeg bare. Spise med skje. Det her har jeg gledet meg til. Den låta jeg skal gjøre passer veldig bra til deg. Du er jo så original, og du er overhodet ikke en stereotype. Og så vil jeg at du skal ta vare på denne. Den har jeg og Luna laget til bursdagen, indianerbursdagen hennes. Ja. I'm not down with a stereotype. Well, if I'm sitting at a bus stop listening to hip-hop, or if I'm jumping up and down with my feet off the ground like I do it 'cause it's easy, incredible and cheesy. It doesn't matter
you're tall, thin, red, yellow, fat, slim. Is it hot? Is it cold? Does it rock? Will it roll? Is it new? For å avslutte kalaset så hadde jeg lyst til å ta med meg superheroen min ut på Yes. Jeg blir med. ut på gulvet der. Den er grei, søs. Den er grei. Cool! Dagen har vært helt fantastisk. Det er nesten et fattig ord for å forklare. Det har vært så mye fint som har skjedd. Det er ikke ofte man blir kjent med nye mennesker sånn ordentlig, og så å bli kjent med 6 stykker samtidig på denne måten her. Nå må det sies at det har vært en del dager her nå, så vi har liksom fått sjanse til å bli faktisk litt kjent med hverandre, og så pluss få sin egen dag i det, da. Det er bare utrolig fint, altså.